Alright, så første øvelse er en av mine core favoritter, kanskje min nummer én go-to. Det er rett og slett hvor du starter i en vanlig planke, men så tar du og tar hoftene nedi på hver side. Og det er veldig bra for på en måte kjernene her, men også på en måte så får du med side, kall det sideflesk også da, på siden. Skikkelig bra. Gjerne. Det viktigste å konse på er på en måte at du holder korsryggen oppe, at du ikke på en måte får den svaien, at du på en måte virkelig står i en stabil stilling her. Noe mellom 10 og 20 reps er veldig bra. Alright, nummer to er en skikkelig fin komboøvelse, både for hele partiet her, bryst, armer, men også på en måte for siden, sidemuskulaturen her, core. Starter med en vanlig push-up. Og så over på siden her, balansere, prøv å skyte hofta frem, så varierer du fra side til side. Alright, og så øvelse nummer tre, en som brenner skikkelig i coren her. Starter med vanlig rett frem her, prøv å på en måte strekke helt ut, og så inn, og så går vi rett inn i en slalom-variant da, med litt mer på siden, så det er litt vanskelig å stabilisere, men veldig fin for på en måte, ja, hele apparatet her da. Brenner skikkelig godt etter hvert. Kan enten ta det på tid, eller kjøre dunke på med reps da. Både rett frem, eller slalom.